Jeg måste ha en flyktbil. Han har någonting på höger hand, på höger sida, flagga alla vägarna. Det var skumt. I vinden. Det var jävla skumt det. Det stäcker långt utanför bilen. Tänkte du sticka ut den där? Nej, så här är det. Får den i nacken så dör alla samman, jo. Så kommer för fan, jag ska följa efter när vi är på väg mot Arvika. Den går helt framför bilen där. Järnskrammel har på en höger hand där. Det er mange som sier at jeg ikke skal bry meg med saker, men det her måtte jeg bry meg om i hvert fall. Tenkte å møte en sånn, du. Hvis jeg møter en syklist for eksempel på veien. En syklist har ikke en sjanse å få den i hodet, vet du. Men det var skum som faen. Sånn kan vi ikke ha den. Sikkert nesten 2 meter ut og ut av. Kjører 90 km i timen. Nå skal vi se, nå kjører vi forbi, nå skal vi se om han stikker frem. Nå skal vi ta litt tid på det her. Vi er polisen. Jeg kjører polisbilen min. Så vi skal svine. De kjører nemlig en sterk polisbil. Det er en privat polisbil. Vi nærmer oss Arvika med farte. Det går under som faen, det regner nå. Vi skal se om vi hitter noen andre galninger på veien. Se. Her ligger en nord på veien her også. En grevling som lå på veien. Grevlinger. Her går det unna, så. Polisbilen på vei mot Arvika. Från Katvika. Vi nærmer oss. Går gjennom berget, så det hylete. Vi kjører 150 km i timen. Polisen kjører alt annet bråttom. En norsk polisbil er med. Norsk polisbil. Vi skal til Kongsvinger, som sagt, Kongsvinger. På vei mot Kongsvinger. Det er et lite oppdrag vi har. Vi skal fange noen gangster. Vi skal sprenge Karstens skosprenger. Som er på jakt etter. Det er det. Enn så lenge har vi ikke med på bilen. Den Karstens skosbilen skal ta på. Den som har rømt med pengene på oss. Så vi har litt på den. Ja, vi nærmer oss, tenker jeg. Vi nærmer oss, tenker jeg. Tenk inn den der, tror jeg. Det kan være den som ligger foran her, kanskje. Det kan være den som ligger der han slukter ljus av. Jeg tror jeg ligger foran her, ja. Ja, det er de to videre der. At det kom så langt der, men. Jeg tror vi har sparen i bilen, men han ligger foran oss. Vi skal se hva han skal hende. Han kommer ikke unna nå, vi er ganske hakket helt. Han gasser på han der, han forstår det. Nå ligger vi 160 km i timen. Og flukt. Han har kastet skubbe i bilen der med. Har vi hørt. Litt skakelig. En blå bil, ja. Det er den, ser du. Det er best å slå av lyset, slå av, ikke begynne mer å bruke med den blå bilen.